Så hvor mange mulige utvalg finnes det? Det vil si hvis vi trekker tre piller fra den eska her, som inneholder tre Globoid, fire Valium og to p-piller, hvor mange mulige kombinasjoner av piller kan vi få? Og det er en litt snedig oppgave, fordi det står ikke om vi skal se forskjellen på de tre Globoid-pillene, eller om vi skal se forskjellen på de fire Valium-pillene, eller om vi ikke skal gjøre det. Så kommer til å løse det på begge måter. Altså både uordna og ordna. Kommer til å gjøre det fargekoda, siden vi skal gjøre det både med og uten en del regning. Fordi uordna, så trenger du ikke å gjøre noe spesielt mye regning på det. Men det skal vi gjøre hvis vi skal gjøre det ordna. Så la oss da først ta det utvalget der vi får tre globoid. Så tre globoid, det er ett mulig resultat. Eller vi kan få to globoid og en valium. Jeg skriver ikke det ett-tallet, fordi det gjør vi jo ikke i algebra heller. Eventuelt så kan vi få to globoid og en p-pille. Så det her, hvis vi ser på tre globoid, det er jo kun én måte vi kan trekke tre globoid på, i hvert fall på en uordna måte. Og det samme gjelder jo her, har vi jo to globoid og en valium, to globoid og en p-pille. Det er jo alle måter vi kan trekke to globoid på. Så kommer vi til alle måtene vi kan trekke én globoid på. Så vi kan få én globoid og to valium. Håper forresten jeg uttaler globoid riktig. Jeg har ikke vært borti den pillen før. Swear to God. Vi kan få én globoid og to p-piller. Det er et mulig valg. Eller vi kan få én av hver. Altså én globoid, én valium og én p-pille. Så da har vi gjort en del valg. Nå har vi fått alle kombinasjoner der det faktisk er med en globoid i det hele tatt, så vi må sørge for at vi ikke repeterer det lenger nedover. Så vi kan starte på tre valium. Det er jo et utvalg der det ikke er med en globoid. Vi kan også få to valium og en p-pille. Vi kan ikke få to valium og en globoid, for det har vi jo fått med her. To valium og en globoid. Og i uordna så betyr jo det en rekkefølge. Så det neste blir vel da kanskje én valium og to p-piller. Det er jo et mulig valg. Og da tror jeg faktisk vi er ferdig, fordi nå har vi fått med alle tenkelige måter vi kan få en globoid-pille, en eller flere globoid-piller, og vi har fått med oss alle mulige måter der vi kan få én til to til tre valium. Og gjennom å gjøre det så har vi jo også dekket alle tenkelige måter vi kan få én p-pille eller to p-piller. Så hvis vi tar og flytter den her litt ned sånn her, så kan vi faktisk begynne å regne ut. Fordi hvis vi nå ser på alle de her kombinasjonene, så ser vi at det er ni tenkelige måter vi kan gjøre det her. Så vi har ni mulige utvalg, og det er da uordna. Fordi nå har vi tatt hensyn til at vi ikke ser forskjellen på to forskjellige globoid-piller, for eksempel. Og det ville vi også sannsynligvis heller ikke ha gjort i virkeligheten. Men for å spoile, så tyder faktisk fasitsvaret på at vi skal se forskjell på dem. Og det synes jeg er litt uintuitivt, så jeg håper vi ikke får noe sånn her på eksamen. Men uansett, det er ikke så veldig vanskelig å regne ut. For hvis vi nå tar hensyn til at vi trekker ut alle tre globoid-pillene, hvor mange tenkelige måter kan vi gjøre det på? Det er kun én måte, fordi da har vi jo trekt ut alle sammen. Så det er ikke noen forskjellige kombinasjoner der. Og så kan vi jo trekke ut to forskjellige globoid. Og det vil si at fra et utvalg på tre, så skal vi kun ha to. Og det er jo rett og slett tre over to som binomialkoeffisient. Og så ganger vi det med antall måter vi kan velge én valium. Og hvor mange måter kan vi velge én valium? Vi har jo fire å velge mellom, så det blir rett og slett fire velg én. Så tre velg to, det er lik tre. Og fire velg én, det er lik fire. Så her har vi tre ganger fire, som er lik tolv. Og vær oppmerksom på fargekodinga nå, bare sånn at du ikke mister grepet på hva det er vi prøver å regne ut. Nå starter vi på gul, så da er det to globoid. Og det er jo fremdeles fra et utvalg på tre, så kan vi velge to. Og hvor mange p-piller har vi? Vi har to, så vi får to, og vi skal ha én. Så tre velg to, det er fremdeles tre. To velg én, det er lik to. Så her får vi tre ganger to, som er seks. Så kan vi ta den grønne. Så der har vi én globoid,
Det vil si at fra de tre globoid, så skal vi kun ha én. Og så skal vi ha to valium. Fra et utvalg fire, så skal vi ha to. Så dette blir jo lik tre. Ganger fire velg to, som seks. Tre ganger seks 18. Og så starter vi på den blå, eller tyrkis, eller hva enn det er. Der skal vi også ha én globoid. Det finnes tre globoid, vi skal ha én. Ganger det med to p-piller. Det finnes to p-piller, vi skal ha begge. Så dette blir tre velg én, som tre. Og to velg to, som én. Så her får vi tre. Neste, kanskje den ordentlige blå fargen. Der blir det jo tre forskjellige. Så her skal vi ha, av tre globoid, så skal vi ha én. Så det tre velger én. Og så det én valium ut av fire. Og så det én p-pille ut av to. Så det blir tre ganger fire ganger to. 12 ganger to 24. Så kommer vi ned på lilla. Der har vi tre valium. Og det finnes jo fire valium. Så her får vi fire velg tre. Som lik fire. Det er jo samme som 4 velg 1. Så får vi 4. Og neste 2 valium. Så fra 4 velger vi 2. Ganger med 1 p-pille ut av 2. 4 velg 2, det 6. Og 2 velg 1, det 2. Så får vi 6 ganger 2, som 12. Og så til slutt endelig 1 valium. Ut av 4, ganger med 2 p-piller, ut av 2. Det blir 4 ganger 1, som 4. Skriv den litt lenger bort. Så, nå kan vi begynne å legge sammen alle de her. Og forhåpentligvis gjør jeg ikke noe slurrefeil i hoderegningen nå. 1 pluss 12 13, pluss 6 19, pluss 18 blir 37, pluss 3 blir 40. Pluss 24 blir 64, pluss 4 blir 68, pluss 12 blir 80, pluss 4 blir 84. Så her har vi, her har vi til sammen 84 mulige utvalg. Og det da ordnet. Og det var også fasitsvaret. Jeg synes det var litt uintuitivt at det skulle være ordnet, siden realistisk sett så hadde vi kanskje ikke skjedd forskjellen på tre forskjellige globoidpiller eller fire forskjellige valiumpiller. Men fasitsvaret sa faktisk 84, så her var det faktisk ordnet som var tanken bak oppgaven.